Det meg en stor glede å igjen kunne jobbe på og bruke treningssenter igjen, nå som disse har fått åpne opp i Oslo etter å ha vært stengt i 7 måneder. Jeg håper virkelig det kommer til å vare den gangen her, men i tilfelle det bare er midlertidig, så vil jeg på det sterkeste anbefale deg å bli medlem av et treningssenter. Eller hvis du allerede er medlem, vil jeg anbefale deg å bruke medlemskapet ditt, nå som du har mulighet. Denne YouTube-kanalen representerer meg og ikke treningssenteret jeg jobber på, men personlig så vil jeg også anbefale deg å velge Atletica. Vi har 6 treningssentre rundt i Oslo. Vi har masse instruktører, trenere, gruppetimer, sportsbaner, klatremuligheter og svømmehall blant annet. Så hva er fordelene med å trene på treningssenter? Kan man ikke bare trene med kroppsvekt eller eget utstyr hjemme eller ute? For det første så skal det da mye mer til å få seg selv til å trene. Kanskje du er en dedikert, motivert og strukturert person som får til å trene hvor og når som helst. Det pleide lenge å være min filosofi i mange år, så da ble jeg veldig fan av kroppsvektøvelser, pluss at jeg samlet en del utstyr selv. Men så begynte jeg å studere på Blindern, og da hadde jeg 2 timer dødtid mellom forelesninger flere ganger i uka, så da meldte jeg meg inn i Atletica og begynte å oppdage fordelene ved å dra dit. Når man er på treningssenter så er det mye lettere å komme inn i treningsmodus. Når folk trener rundt deg, og det er med denne hensikten du er der, da skal det mye mindre til å starte og å gjennomføre en treningsøkt enn når du er i omgivelser som du ellers er vant til å slappe av i. Jeg er også glad i å trene ute i fint vær, men været kan jo også være dårlig. Og uansett hvor mange treningsmuligheter man i teorien har hjemme, så skal det da så veldig mye mer til å få seg selv til å trene, siden du da oppholder deg på et sted hvor du vanligvis er i hvilemodus. For meg i hvert fall så føles da hver kilo og hver repetisjon mye tyngre da. Mens på treningssenteret derimot så er det ofte at jeg nesten ikke merker hvor sliten jeg blir før etter jeg har trent. What, man? You need a hand? Og når jeg har et så stort utvalg av utstyr å bruke, så er det ofte det frister mer å fortsette med flere øvelser enn å gi seg. Hvis et apparat er opptatt, eller det er spesielle øvelser du ikke får gjort, så finnes det alltid andre egenskaper du kan jobbe med, annet utstyr du kan bruke, eller andre øvelser du kan gjøre, når alt dette er samlet på et sted. Mennesker er jo vanedyr, så hvis du gjør det til en vane å dra på treningssenter, kanskje til faste tider, så kan det fort bli til en rutine og til en del av hverdagen din. Og mange føler seg også mer forpliktet til å trene når de betaler for et medlemskap, sånn at de får valuta for penger. Men den største fordelen med treningssenter, i hvert fall når det ikke er pandemi, er nok at det er et samlingspunkt. Og da snakker jeg både om at det er et sosialt samlingspunkt for folk som trener, og at det er et samlingspunkt for treningskompetanse. At det jobber folk der med peiling på trening. Så summen av kunnskap, både fra folka som trener rundt deg og de som jobber der, gjør treningssenter til en arena du kan lære av og vokse i. Lære hvordan man trener bedre, få mer ut av øvelser, og så videre. Mennesker er jo også flokkdyr. Vi påvirkes av folka rundt oss. Så for å trene oftere og bedre, så er det lurt å omgås andre folk som trener. Hvis man alltid bare kjører sitt eget løp og trener isolert og alene, så skal det da mer til å lære nye ting. Eller så kan det for eksempel gå mye lengre tid før man oppdager feila man gjør. Og det finnes jo utallige øvelser man kan gjøre, så det er jo fort gjort å glemme bort noen øvelser i perioder. Men så kommer man på dem igjen når man ser at andre gjør de. Og ja, den der ja, den må jeg få testet ut igjen snart. Treningssenter er en måte å treffe nye mennesker på, og for mange kan det å ha noen å trene sammen med være en stor motivasjon. Hvis man har en avtale om å trene sammen med en venn, så skal det ofte mye mer til før du dropper treninga, siden du da også skuffer noen andre og ikke bare deg selv. Forskning viser også at vi presterer bedre når vi trener foran andre mennesker, og særlig foran kjønn vi tiltrekkes av.
Har du ikke råd til PT-timer, så kan du fortsatt lære mer om trening av å være på treningssenter. Hvis jeg har ledige øyeblikk når jeg har studio og resepsjonsvakt, så stiller jeg med glede opp hvis noen spør om å få sjekket teknikken sin, eller har andre spørsmål. Men så vet jeg også at det er en del folk som ikke er så glad i treningssenter, og som kanskje er litt redde for det. Så det har jeg også lyst til å ta opp. Før korona så drev jeg og verva medlemmer på stand, og da var dette noe som kunne komme opp flere ganger. Og en ting som ofte går igjen hos folk med treningssenterskrekk, er at de føler seg veldig sett. At de får en følelse av at alle andre er på treningssenteret mye oftere enn dem, og vet hva de driver med, og at de begynner å følge med på deg og ler av alle feilene du gjør, eller hvordan kroppen din ser ut. Sånn er det ikke. Med mindre du gjør noe veldig rart, så er folk flest rundt deg på treningssenter mest opptatt av sin egen trening. Trening er veldig mentalt, så hvis du i stedet følger med på hva alle andre gjør for noe, så får du ikke like mye ut av treninga di. Og hvis det er til noen trøst, så er det faktisk veldig mange på treningssenter som ikke vet hva de driver med. Hvis jeg skulle ha gått og rettet på alle jeg så som trente litt feil, da hadde jeg ikke hatt tid til å gjøre noe annet. Så det kan jeg ikke akkurat gjøre, bortsett fra hvis jeg ser farlige feil, eller hvis jeg har ledige øyeblikk. Trening har jo aldri en endestasjon. Det er ingen på treningssenter som er ferdig trent. Det finnes alltid egenskaper ved deg selv du kan forbedre eller vedlikeholde, så ingen er perfekte. Alle som er der har noen ting de er gode på, og noen ting som kan forbedres. I stedet for å sammenligne deg selv med andre, så er det mye mer rettferdig mot deg selv hvis du sammenligner deg med tidligere utgaver av deg selv. Alle har forskjellig utgangspunkt, forskjellig kapasitet, hverdag, utfordringer, mål og så videre. Så om du gjør helt andre øvelser enn de rundt deg, om du løfter mindre vekt eller løper treigere, så er det helt ok. Ikke vær redd for å være rar. Jeg synes alle mennesker er rare. I Atletica så har vi også en policy på å motvirke kroppspress, så vi har null toleranse for boling, og så krever vi at medlemmene våre dekker til rygg, bryst, rumpe og mage. Og hvis du er redd for å gjøre ufarlige ting, så er faktisk det den største grunnen til å gjøre det. Er du redd for noe, så burde du konfrontere den frykta og gjøre nettopp det som du ikke vil gjøre. Det har nemlig en veldig styrkende effekt på psyken og selvtilliten vår. Jo oftere du kommer for å trene, jo mindre skummelt blir det for hver gang, og da kommer du også til å bli mindre redd fremover i andre situasjoner. Og enten du er redd eller ikke, så vil jeg også understreke hvor stor effekt trening har på psyken vår. Mange vet om de andre fordelene ved å trene, å bli sterkere, få bedre utholdenhet, større muskler, bedre helse og så videre. Men en fordel som det virker som færre er klar over, er at trening også gjør oss gladere, og ikke minst smartere. Mange har en slags forestilling av at kropp og hjerne liksom er to forskjellige ting. Flere akademikere for eksempel har nærmest en slags stolthet i hvor dårlig trent de er, fordi de liksom bare vil bruke hodet og være smarte. Jeg var selv en nerd og en slappfisk i oppveksten, og hatet å ha gym på skolen, og pleide å tenke at trening bare var noe overfladisk utseendetull. Jeg pleide å tenke at folk som trener bare torturerte seg selv for å se bedre ut, og at det bare var bortkastet tid. Jeg kunne altså ikke ha tatt mer feil, fordi den delen av kroppen som viser størst forbedring av trening er faktisk hjernen. Det er ikke noe skille mellom psyken vår og det fysiske. Alle tanker vi har er fysiske partikler som beveger seg rundt i hjernen, og når vi beveger på kroppen, så er det hjernen som styrer dette. Jo bedre mobilisering og kontroll sentralnervesystemet får over periferien, jo bedre rustet blir vi mentalt. Så uansett hva du driver med ellers i livet, om du liker å bruke tida di på helt andre ting, så vil treninga også hjelpe deg med dette, siden det gjør oss smartere.
Mestringsfølelsen og selvtilliten treninga gir oss har overførbarhet til alt vi gjør. Jeg kunne ha snakket lenge om fordelene med trening generelt, men det var ikke temaet for denne videoen. Hvis treningssenter er noe du vurderer, så håper jeg denne videoen hjalp deg med å ta det valget. Er du usikker på hvordan du bør starte eller fortsette å trene, så er det bare å ta PT-timer med meg, eller å ta kontakt hvis det er ting du lurer på. Husk å like, abonnere og trykke på notifikasjonsbjella, så ses vi i neste video.